Hallo folkens, mitt navn Ari Baigora, og jeg en av programlederne og innholdsskaperne i Jungeltelegrafen, podcasten for og av ungdom. Og det at helt tilfeldige folk kjenner meg igjen og kjenner igjen Jungeltelegrafen, og forteller om at nettopp de episodene vi har laget har betydd noe for dem i deres hverdag. I Jungeltelegrafen snakker vi om alt fra hverdagslige ting til store spørsmål fra et ungdomsperspektiv. Det som er så fint med denne jobben er at man lærer på en helt annen måte enn det man for eksempel gjør på skolen. For vi vet at samtaler om personlige og samfunnsaktuelle temaer gir oss mulighet til å forstå oss selv, andre og samfunnet bedre. Sitt på en veldig unik mulighet til å snakke om ganske store ting og mye sensitive temaer med et humoristisk preg. Og det skaper mye mer forståelse for ting mange ikke vet om eller tenker på eller kan noe om. Vi har tidligere snakket om temaer som filosofi, psykologi, livsmestring, samfunnsutfordringer, demokrati, påvirkningskraft, venner og kjærlighet, konspirasjonsteorier, stress, press, ambisjoner, psykisk helse, motivasjon, politikk, hat, hets og klimakamp, krig og flyktninger, forskjeller i samfunnet, økonomi og rasisme, kultur, graffiti og musikk. Vi har jo tidligere også hatt fysiske arrangement som livepodcast om cancelkultur og påvirkningskraft med Dambi Choi. Og ikke minst, si det du mener, en drop-in podcast hvor tilfeldige ungdommer satt seg ned i stolen og fikk snakke om det de var opptatt av. Og vi har hatt med gjester som Josef Haddawi, Sofie Høgestøl, Dambi Choi, lege Simon Ertseid, Leo Ajkic, filosof Einar Øverenge, klimaaktivist Penelope Løya og andre ungdommer, psykolog Lars Halse Kneppe, Anders Graver, Imnes, Kristin Jone, Jan Ole Hesselberg, psykiater Lars Christian, Naira Macic, Messef, Kingskurk One, Belisio, Flexi Aukan, Tommy T, Veps, Javad fra Utlending Memes, Adrian Selvold, Jönis Josef, Hamza Hirsi, Camilla Stoltenberg, Sigrid Bonde Tusvik og en haug med andre gjester. Jungeltelegrafen for meg betyr flere ting. Jeg får veldig mye nye perspektiver, og jeg føler at det på en måte utfordrer måten jeg ser på verden og på andre mennesker på. Og så møter jeg altså veldig mange kule mennesker som har, ja, veldig mange fine og smarte tanker. Jungeltelegrafen for meg er et veldig godt arbeidsmiljø med egentlig bare venner og et sted hvor jeg kan uttrykke meg kreativt. Jeg liker å jobbe i Jungeltelegrafen fordi jeg synes det er et veldig fint jobbmiljø, og folk her rundt meg er veldig fine og reflekterte. Hvor unge kan ytre seg og si det de mener. Det er også en form for pause i hverdagen, og vi kan uttrykke oss kreativt ved form av lyd og video og i foto. Vi har aldri laget en dårlig episode, og poster regelmessig nye episoder hvor vi snakker om dagsaktuelle, nyttige og gøye ting. Så sjekk oss ut der du vanligvis hører podcast. Og bli en grov sjåfør. Jungeltelegrafen. Lavere skuldre og høyere fremtidstro.